Alt som VR kompatibel til VR. What the fuck? Kan det være som traff meg? Hvorfor brenner vingen min? Er det en self-sealing? Hva? Det var jo ingenting som traff meg. Slutt av det blå. Kan du slutte å brenne? Og derfor skal man kunne dropp der. Nice. Jeg følger han. Å, det er 2.17 som jeg traff med første burst. Oh my fucking god! Shit! Jeg var under treene! Å ja, shit. Hei, en 2.17. Ikke når han, jeg skal prøve. Nei. Ikke den. Det var første burst, så du det. Stå det. Åh, oh, han der er sint. Det var ikke. Nei. Det jeg hører. Han hørte det. A6M5. Han ligger på røven. Faen, altså. Å, til at jeg overrasker meg selv. Oh, kule! Oh my god, altså. Det er så mye kule greier jeg kan få til å gjøre av og til. Ja, A6M trøy på meg. Sorry, but I'm fragging. Kom her. Du må snu hvis jeg skal ta deg igjen. Han følger deg. Jeg brenner opp motoren min på det her, men jeg er ok med det. Han får av deg. Prøver ikke luskontroll. Nydelig. Det var opp ned. herregud. Det er 13 meter, det er helt natt, eller?